president. Det var representanten Holen Bjørdal sin replikk til meg som gjorde at jeg tar ordet. Han synes ikke det var så rart at tillitsvalgte og fagorganisasjoner støttet en rødgrønn regjering for at de representerer arbeidsfolk. Altså det gjør faktisk denne regjeringen også. Vi også opptatt av arbeidsfolk, at det skal være gode forhold i arbeidslivet. Og min erfaring faktisk at det mange som velger å ikke la seg organisere, særlig de organisasjonene som knyttet opp mot LO, fordi det sånn samrøre mellom politikk og fagforeningsarbeid. Og de vil ikke organisere seg, for de vil ikke være med og gi sin stemme til Arbeiderpartiet. Jeg kjenner mange som jobber innen som vernepleiere, barnevernspedagoger og andre som gjerne skulle vært med i FO, men de vil ikke, de finner noe annet sted, ellers de uorganiserte, for de vil ikke støtte og gi sin stemme til Arbeiderpartiet. Og det samme gjelder også mange som jobber offshore. Der også det stor frustrasjon. Noen med at det en tillitsvalgte som står opp for et politisk parti som de slett ikke ønsker å stemme på. Så dette rart at ikke Arbeiderpartiet reflekterer mer over. Takk.